Det går greit, det, så, men jeg begynner å få litt sånn, begynner grås der på det ene øyet. Du får passe på å få gjort noe med det mens jeg... Ja, det ikke så lenge siden jeg var lenger annet ment at det foreløpig, så gikk jeg bare blikken og kjøpte sånne der biler. Hvor er det vi kan gå og klikke oss for å pynte dette her nå? Og så særlig når vi kom, når vi var der oppe, når vi kom igjennom veggen med slag.